skal nå handle om dating på nett, for nå kommer giganten selv på banen. Om noen få måneder kommer Facebook-tjenesten Dating, som skal gå rett i strupen på Tinder. Og de lover løft, eller de har snakket om, og at de kan love langvarige, meningsfylte forhold. Vi får se da. Hans Petter Nygaard Hansen, teknologiekspert, god morgen og velkommen til deg. Takk. Og velkommen også til Ellen Sofie Lauritsen, journalist og forfatter av boka Snakkes til uka om dating-apper. Hei. Hei. Dating-apper er jo vel og bra, vi kjenner alle til det med Match.com og Tinder, men hvilke forventninger er det ute i markedet når Facebook skal på dating-arenaen? Jeg synes vel egentlig det er rart at det ikke har kommet før, med tanke på at de siste årene har det jo bare poppet opp dating-app etter dating-app etter dating-app som skreddersyr alle dine behov. Og det som er litt interessant med Facebook-dating er jo at den minner veldig om en annen dating-app. Den ser veldig lik ut som noe som heter Hinge, som kom for noen år siden, og som rebrandet seg selv som en slags forholds-app. Så Facebook tar litt etter de andre appene, synes nå jeg da. Mm. Og Hans Petter, jeg prøvde å gjøre litt research i denne praten vi skal ha her, og jeg har funnet ut at du selv møtte kjærligheten på nettet. Ja, ja. Hvordan går det? Du, det går helt strålende. Ekstremt godt gift og to barn og det hele. Jeg traff jo min kone da, som fra Tromsø, traff jeg på nettet i 2001 da. Ja, så var tidlig ute du. Ekstremt tidlig ute, trendsetteren overalt. Pioner. Det er derfor vi kaller deg teknologiekspert. Ja, ikke sant? Så du fikk et langvarig og meningsfylt forhold som, ja, som Zuckerberg nå lover at alle som bruker, i hvert fall de som velger å bruke dating, også kan få. Og de flere, altså når jeg traff min kone da i 2001, så var jo det unntaket. Folk var jo liksom, herregud, er det mulig å liksom date på nett? Nå er det vel nesten motsatt. Mm. Liksom traff du liksom vedkommende på byen. Og jeg synes jo forskjellen mellom Facebook med disse meningsfulle forholdene versus da Tinder, som du nevner, som egentlig er liksom basert på swipe. Mm. Det er egentlig kanskje den som ligner mest på, hva heter det, FaceMash, som da Mark Zuckerberg og Andriver da startet først da, hot or not-tjenesten. Mm. Mens det her er jo basert da på liksom mer innsiktsfull tilnærming til hvem som liker hvem. Men spørsmålet som jo dukker opp med en gang er jo, tør vi å dele kjærlighetsliv, flørtende meldinger med en tilbyder som har hatt så mye trøbbel med å ta vare på personlige data som Facebook åpenbart har hatt i det siste? Ja, det er jo naturlig. Så, altså, jeg tenker at timingen kunne vel egentlig ikke vært bedre, for nå har Facebook så ekstremt mye å tape. Nå som de har det fokuset fra Cambridge Analytica, som tross alt er mange år tilbake, så hadde de lansert nå Facebook Dating og ikke hatt en god følelse selv på at de kan ta vare på det her, så tror jeg overhovedet ikke de hadde gjort det. Nå gambler de sånn sett med folks tillit, samtidig som de er avhengig av at vi skal stole på det i større grad, for å faktisk tørre da, våge å liksom date på Facebook-tjenesten. Hvordan tror du, Ellen Sofie, at Facebook vil skille seg ut fra de andre dating-appene og andre dating-tjenestene? For det må de vel på et eller annet vis, ikke de blir like alle andre? Ja, men de ligner jo som sagt på dette Hinge da. Så jeg vet ikke, jeg tenker vel at nei, de må gjøre et eller annet, men nå har vi jo bare sett en slags prototype, så det blir spennende å se om, jeg tenker også at kanskje dette ikke er noe som kidsa kommer til å hive seg over, for de er jo ikke noe særlig på Facebook, de synes jo det går litt treikt, og likevel best Snapchat, så jeg venter litt sånn på Snapchat-dating, jeg. At det skal, ja, det er vel allerede i fullgang. Altså, Snapchat tar så mye annet de sliter med, så, ja. Og du kan si, du har et poeng med at det er, de unge er liksom i mindre grad på Facebook, kanskje det nettopp er årsaken til at dating-tjenesten kommer nå, så har man en god grunn til å få det inn igjen. Facebook vil jo først og fremst skille seg ut fra de andre appene ved at de har all den personinformasjonen om oss fra før. Ikke nødvendigvis da hva de vet om våre dypeste, innerste hemmeligheter, men alle preferansene som gjør at de kan kanskje da komme frem til topp 10 gode matcher mye, mye mer raskere og mer presist enn de øvrige tjenestene, hvor du må mate inn med informasjon. Ja, for dette er informasjonen manuelt. Facebook sitter på om veldig mange av oss allerede. Mm. Det er jo det de gjør, ikke sant? De har det i banken. Ja, de andre date-appene bruker jo Facebook. Altså for å være på Tinder så må du jo logge deg på via Facebook og få tilgang til Facebook-bildene dine og Facebook-vennene dine også. Så videre. Så de er jo avhengige av Facebook, mens Facebook er jo ikke avhengig av noen. Ja, og det er jo en grunn til at Tinder, som da eies av Match og den datingtjenestegruppen der, de falt jo 20% når... Når denne meldingen kom, ja. Ja, ikke sant? Og det sies fra Facebook-hovedkvarteret at de skal rette seg inn mot et publikum som er mer interessert i enn bare å ha tilfeldig sex, faktisk. Ja. Men det er jo en del datingtjenester som gjør det
allerede også, så her kan man jo skille seg litt ut da. Jo da, men jeg tenker at det litt sånn det du gjør det til selv da. Altså Tinder ble jo i sin tid lansert som en liksom hookup app, men nå finnes det jo nok av Tinder ekteskap og Tinder babyer og men ja, du kan gå på en måte dypere ved at du ser litt flere preferanser enn bare bilder. Det kan jo Facebook Vi må huske på at Facebook er på mange måter i en fase nå hvor de prøver å bygge nye tjenester som gjør at vi skal være på Facebook hele tiden. Vi skal ikke ha noen grunn til å bruke andre apper. Så dette er jo deres forsøk, blant annet på å skape liksom verdensherredømme, tilsvarende WeChat i Kina for eksempel. Så du er her på dating, du er her på nyheter, du er her på banktjenester. Hva er det du ikke liksom etter hvert da, skal bruke Facebook til? Mm. Og det er vel ikke noen grunn til at når giganten selv kom på banen som jeg sa innledningsvis, så skal det vel ganske mye til for at de ikke skal lykkes med dette, vil jeg tro, eller? Ja, så Marketplace for eksempel, som fikk Schibsted og Finn.no til muligens å skjelve litt i buksene når de sa de skulle annonsere det, har vel ikke sånn nødvendigvis slått virkelig. Nei, fordi brukergrensesnittet er fortsatt dårlig, og det er jo en utfordring når du skal bake så himla mange tjenester inn i en app, og lage det med et grensesnitt som vi er vant til fra før, så kan du lykkes, og du kan mislykkes. Så det her gjenstår å se, da. Du får ringe oss når sommerferien er over, så får vi mange dates over litt. Men hvordan er det med, du har skrevet bok om dette, er vi nordmenn, altså vi er jo tidlig ute med å ta og bruke ny teknologi i Norge, det vet på en måte mange, men er vi, altså vi er jo ikke like utadvendte som amerikanere for eksempel, er vi klare til å bruke... Vi elsker jo Facebook, ja. Så... Jo, men å date på Facebook, eller å finne en kjæreste på Facebook, er vi klare for det også? Jeg tror vi er mer enn klare nok, jeg tror vi er veldig klare. Ja. Som noen egg sitter og bare... Jeg er ikke klar som en egg, bare så det er sånn. Vi må jo skille mellom det som da dukker opp på Facebook-feeden, for det her blir jo liggende i en egen sånn app i appen. Mm. Så det at du liksom viser interesse for at du er interessert i å date, vil ikke synliggjøres på Facebook-feeden din. Mm. Nei, for det ser jeg altså at Facebook-dating skal ha en funksjon, som du sier, ja. Som gjør at ingen av vennene dine kan se at du er på utkikk, med mindre de selv er det. Mm. Ikke sant? Og det er jo GDPR, altså personvernforordningen, altså det er aktive samtykke, så Facebook vil jo ikke bare opprette en sånn datingprofil på deg, uten at du har bedt om det selv. De vil jo ikke bare ta utgangspunkt i at Rune har vært inne og skrevet på Facebook-profilen sin at han er single, og dermed så dukker det opp på Facebook-dating. Det er jo ikke sånn det vil foregå i det hele tatt. Men er det noe stigma rundt det å date på nett, flørte på nettet i det hele tatt? Eller er vi forbi det stadiet? Det spørs jo hvem du spør, da. Jeg tror at folk på vår alder synes vel ikke det, min alder og din alder synes kanskje ikke det er så flaut lenger. Mens kanskje de som er litt eldre igjen har vel ikke helt kommet dit hen. Jeg tror ikke det er så flaut, jeg. Jeg tenker at det er ikke det som er grunnen til det. Det er ikke det at man skal være så redd for at andre skal se det, men at man skal i hvert fall kunne velge, da, som du sier. At det ikke er en sånn standard innstilling, at nå er du på dateren, liksom. Men det har jo, altså, jeg er voksne, nesten barn, altså store barn, som selv synes at, som du sier, Facebook er litt tregt og dølt og kjipt. Hvor stort problem er det for Facebook at de unge velger det litt bort? Det er jo et stort problem, for det er jo veldig mange kroner som Facebook potensielt da går glipp av, så de gjør jo det her også selvfølgelig for å tjene penger. De har vel 200 millioner brukere, Siri, som har single som status, så potensialet er stort. Over 40% av norske Facebook-brukere i dag, av de unge, sier at de er på Facebook kun for å få tilgang til Messenger. Mm. Så får vi se da, kanskje datingtjenesten blir tilgjengelig integrert inn i Messenger på et eller annet tidspunkt også. Who knows? Facebook finner på nye ting. Ja, det er det blir kult.